Sondre Nygaard, du er daglig leder i NYG. Hva har vært viktig for dere som kommunikasjonsmiljø når dere har kommet inn i holdt på å si, kjølvannet av Sigdal Utvikling? Det som har vært viktig for oss er å ta utgangspunkt i det som kommunen har sagt at den vil. Altså den vil ha folk til å flytte hjem igjen. Og det har vi da lagd, vi har lagd en kanal for oss å distribuere og promotere på en måte saker og artikler som omhandler det å bo, leve og skape i Sigdal. Og så har vi målrettet dette mot nettopp den gruppa da, som er i etableringsfasen og som vurderer å flytte til Sigdal. Du snakker om dette med folketall, og det er jo et faktum at den pila peker jo ikke bratt oppover, men det er kanskje ingen quick fix dette her da, å få folk til å flytte igjen og tiltrekke seg nye? Nei, altså jeg tror dette handler om kontinuerlig arbeid over tid. Altså vi må fortelle hvorfor er det bra å bo i Sigdal, hvorfor er det bra å drive næring i Sigdal, og hvorfor er det bra å på en måte oppleve det som skjer her. Og det er ikke gjort på kort tid. Det må vi bruke lang tid på å etablere kanaler for å nettopp si det. Og så må vi huske på at vi lever i 2020. Altså vi må ta innover oss på en måte de mulighetene som ligger i det. Det hjelper ikke at vi står på kommunehuset og sier at vi ønsker at folk skal flytte hjem, hvis vi ikke klarer å treffe dem på de kanalene og de flatene som den målgruppa er på, da. Hvis du skal ta noen rundetider nå, Sondre Nygaard, og gi oss en løypemelding, hva har kommunikasjonen så langt bidratt til? Jeg tror at det viktigste kommunikasjonen har bidratt til er en holdningsendring og en bevissthet over hva Sigdal er for noe, og hva Sigdal har å by på. Og ikke minst få frem at det er et trygt sted å etablere seg, et trygt sted å ha unger i barnehage og på skole. Og ikke minst at det er muligheter her for å skape nye arbeidsplasser, og ikke minst kunne på en måte være med å utvikle ting. Da. Du, fokus på å skape nye arbeidsplasser, vi må bare la det henge litt ved deg, for at dere i NYG har jo faktisk skapt arbeidsplasser da, gjennom deres egen virksomhet her i Prestfoss. Ja da, altså vi har jo et kontor i Mjøndalen, og vi har et kontor her i Sigdal. Totalt sett så er vi 13 ansatte, og to av dem sitter på kontoret i Sigdal. Og vi har jo veldig lyst til at vi skal fortsette å utvikle det kontoret, og ikke minst tiltrekke oss folk som jobber innenfor kommunikasjon, sånn at vi kan tilby enda bedre tjenester til både kommunen, men også og reiseliv og øvrig næringsliv i området vårt da. Vi gleder oss til å se nye perler både på film og i tekst fra dere. Takk skal du ha, Sondre Nygaard. Takk skal du ha.